Nei, men han er en litt yngre mann da, som har, her har han rundt 20 hester i trening akkurat nå, og så har han en gård til som det er, som er 4 timer unna, nede ved sjøen, så man har ja, 100-tallet av hester på den gården. Så her er det ja, 15-20 hester som vi kjører nesten alle hver dag. Så her har vi en 3-åring som vi akkurat har vært ute og kjørt et banejobb med, så det ruller på. Hur trivs det her da? Det er veldig fint. Han er skjøn å jobbe med og prate med, selv om det ikke er så lett å kommunisere da han ikke prater engelsk. Men de ansatte prater litt engelsk, så det er mulig. Hvordan ser en dag ut her da? Når börjar ni? Nei, men vi börjar rundt 6.30 da. I dag börjar vi 6, men det var så mye å kjøre. Og da går jeg ut og seler på, så bare kjører jeg. Helt til ja, 11-12. Så kjører jeg ja, 4-5 hester til det, og så er det å hjelpe å dusje og børste og fikse ben på hestene. Og sope marken og sånne ting. Og så er det siesta, det er lunsj, og så sover man et par timer før man går ut igjen og eftermøkker og fodrer litt og fikser høy. Så sånn ser vi en dag ut her. Fint, hvor lenge er du her? Jeg er her en måned. Skal jeg være her da. Så jeg har vært her 2 uker. Så er det 2 uker til. Okay. Hvor bor du da? Boende er vel middels, men det er jo sånn det er. Det finnes jo bedre boende her, men jeg har et rom og en seng og en vask. Og så har jeg dusj som jeg kan gå og dusje i, så... Nei, det går. Ok. Takk så mye. Takk.